at når vi startet det her, så brydde ikke jeg meg så veldig mye om at vi faktisk skulle... Jeg ville jo ikke dra i rettsak eller noe. Men nå, når jeg faktisk har fått liksom smaken på rettferdighet, da, så vil jeg virkelig... Jeg tror det har du aldri smaket. Jo, men altså, hadde jo ikke lyst til at dette skulle gå offentlig, eller hadde jo ikke lyst til at folk skulle vite hvordan ting var, men nå har jeg bare dritlyst til å bare... Ja, og det har jeg lyst til. Jeg har lyst til å slå det med et system, men greia det er dessverre, så beskytter du ikke. Hvis vi skulle sikre oss bevis fra vi var 6 år gammel og sitte med tape recorder hver gang, så skjønner jeg hva mener. Det er liksom, det er kjipt, men det er jo, det er så redd for justismord i Norge at de er jo uskyldige til å motsette bevis. Jeg kan bare sakte. Hva er det du har sagt? De lever så sinnssykt! Hva faen er det?